Så nå er genseren ferdig strikket. Halskanten er strikket, men ikke sydd ned. Nå skal jeg egentlig bare måle om glidelåsen er passe lengde. Jeg har en glidelås på 50 cm. Det vil si at når halskanten er brettet ned, så bør det være 50 cm herifra og helt ned hit. Og så da bretter jeg egentlig bare ned den flappen på glidelåsen her. Legg den inni og prøve å måle sånn cirka om det er passe lengde. Det ser ut til at det er, og det er viktig å gjøre underveis, sånn at du vet at glidelåsen er passe lengde i forhold til hvor lang du strikker jakken. Hvis glidelåsen er for lang, så går det an, og når du syr den i, at du bare bretter ned øverst her. Men det aller beste er hvis du får med den stopperen, og at lengden blir passe. Nå skal vi syne halskanten på genseren, og da står det i oppskriften at du skal begynne å syne 2 cm fra fronten på genseren, altså klippemaskene. Og det er for at når den er sydd ned sånn her, så skal du ha litt plass til å legge glidelåsen inni. Og da må det være åpent på innsiden her, sånn at du kan syne. Så da tar jeg egentlig bare den tråden som ble igjen etter jeg filtet av, og bruker en ullnål. Og da skal den sys ned sånn her. Men i stedet for å begynne helt ut på her nå, så bare lar jeg det være igjen et par centimeter her. Og så begynner jeg å sy fast inn på her. Og da tar jeg egentlig bare, siden tråden min er litt lenger ut, så tar jeg den bare en gang i maska inni her. Først. Og så prøver jeg å følge da de maskene som ligger på innsiden her etter du plukker opp. Så den skal legges sånn, og så begynner jeg cirka inn på her. Underveis er det viktig at du sjekker at du ikke strikker for, eller syr på for stramt. Så bare trekk litt i det for å kjenne at det fortsatt er ganske elastisk. Så tar jeg cirka annenhver maske her, og syr sammen med cirka annenhver maske her. Da ser du at vi har sydd ned litt av halskanten, og det er fortsatt rom til å legge glidelåsen imellom de 2 lagene her. Og underveis gjerne sjekke at du ikke vrir sånn at halskanten blir skjev eller strekker så mye, men at det er på en måte en rett linje fra den maska og ned på andre siden. Maska her skal møte egentlig den samme maska da, bare noen omganger senere, som en vrangmaske der. Så det er det jeg går etter når jeg syr, at jeg tar neste ved mot neste vrangmaske. Sånn sørger jeg for at halskanten blir bein hele veien. Og på samme måte som på andre siden, så stopper jeg før jeg sydd helt hit. Stopper cirka der, sånn at det blir plass til glidelåsen mellom de 2 lagene på denne siden. Sånn cirka der. Da er det litt plass på begge sidene til å montere glidelåsen, men halskanten er montert og vil bevege seg mye mindre enn hvis du hadde sydd den etterpå. Så da er det bare å feste den tråden, og så begynne å sy glidelås.